Og spørsmålet hvorfor er det på noe, hvorfor starter vi ikke der? Hvorfor ender vi alltid opp der? Hvis du ser, nok en gang tar dette fra starten av, hva starter man norsk klimapolitikk med? Jo, man starter med denne stabiliseringsmålsettingen. Hva er det? Jo, det er målstyring. Det er siste nytt den gangen. Innenfor målstyring så er det dette med det kostnadseffektivitet. Men poenget er at dette her, enten man er for å ta kuttene hjemme eller man har kuttene ute, så er dette her blitt en veldig sånn, altså det er jo det vi ender opp. Dette er veldig teknokratisk. Hva er alternativet? Ja, det er en annen måte å snakke om det. Ja, det er i grunnen det som er spørsmålet da, hva er alternativet? Tenk på av og til, nå har mange av oss ventet oss til å hver gang vi hoster så gjør vi sånn. Før så pleide vi å hoste sånn. Det er da ikke akkurat noen, det er ikke en medfødt atferd, det er noe vi har lært oss. Det har en sammenheng med en lang historie med å bekjempe epidemier. Altså det atferd uten å bruke, å påvirke atferd hos enkelte uten å bruke økonomiske virkemidler går helt fint. Altså det er bare snakk om, folk visste jo ikke om bakterier, ikke sant? Man måtte bare få dem til å holde sånn, få dem til å vaske hjemme, ikke... Svininfluensa har gitt deg tro på styring eller holdningskapasitet. Ja, nei, den har ikke det. Bekjempelsen av tuberkulose, før man fikk, altså man hadde tuberkulosen, kontroll over den, før man fikk gode medisiner. Altså, dette går på den enkeltes atferd. Så når vi er utfordret dere som er politikere her, altså hvis dere kunne få en eller annen form for atferdsendring overtalt, hva vil dere valgt da? Er det noen mulighet? Vi starter med Astrup. Ja, jeg tror det handler om å premiere de gode grønne valgene. Hvilke valg står det over da? Nei, for eksempel hvis du skal kjøpe bil, så handler det om at det må bli mer lønnsomt å velge en miljøvennlig bil, og straffe seg mer å velge en miljøfiendtlig bil. I dag så er det sånn at ofte så er det mest miljøvennlig dyrest. Altså du må gjerne betale litt ekstra hvis du skal ha en veldig miljøvennlig vaskemaskin. Og det burde jo være motsatt. Det burde være sånn at man gjennomgående alltid får igjen for å velge det som er mest miljøvennlig. Nå i Storbritannia så betaler de 5000 pund i tilskudd hvis du kjøper elbil. Det er altså 50 000 kroner. Cash. Får man noe i Norge? Det er mindre avgifter kanskje eller noe? Det er jo avgiftsfrie fritatt for avgift i Norge. Men i Storbritannia ble det i tillegg et cash-stimulus. Yes. Det sier noe om hvor alvorlig de tar situasjonen, og hvor mye de satser på å få til dette. Men jeg tror gjennomgående så må vi gå gjennom både skattesystemet, avgiftssystemet, subsidiesystemet, og se om, for det første så tror jeg vi av og til premierer miljøfiendtlig atferd, for ganske ofte. Og så tror jeg vi må gå gjennom og se om vi kan gjøre det enda mer attraktivt og velge miljøvennlig hele veien, fordi det fremmer helt klart en mer miljøvennlig atferd. La oss fortsette med Yngve Nilsens oppfordring og Janne Martinsen. Hva slags tiltak? Vi har jo fall i seg ene kampanjen, du biter jo ikke på oss, gjør det? Nei, altså folk har begynt å bruke tettelister og sånn, men det er fint. Ja, det har vi. Til og med Jørgen Randers har skrevet i sine lavutslippstekster at vi får ikke folk til etterlister i hytta. Hva spørsmålet hvis jeg kunne velge en avferdsendring på sett og vis? Ja, hvor skal vi begynne da? Hva er det laveste frukten hvis man skal starte med? Den laveste frukten? Ja, i hvert fall en av de laveste jeg kan komme på er at et stort flertall av alle bilreiser som foretas i Norge er under 1 kilometer. Da kan man godt la være å kjøre bil og sykle, eller i verste fall ta bussen da. Da under 1 kilometer så burde ikke det være noe den gjelder. Det er en typisk sånn lavthengende greie.
men som så kräver en holdningsändring hos folk, men det som med det som han med det här så håller man lagt kampanjer eller plakat och ja och det och det han snackar om här alltså adfärdsändringar är kanske något av det vanskligaste att driva med som politiker för att allt som handlar om att ändra en lov eller eller pengar eller så det det fixar vi ju grejt alltså det där sitter vi med makten på sätt och vis och det är klart att lover och pengar kan kan påverka folks adfärd men vad som föregår in i huvudet på folk det är det ganska vanskligt att styra på men jag menar allikevel att det är viktiga ting både för att summan av det alla enskildmänniskor gör trots allt är det som är problemet vårt som att vad vad var enskilt gör och vad man tar ansvar det är bra men så är det en annan dimension med det som jag menar som jag menar är väldigt så viktig och det handlar om att visst den där känslan av att vara på en slags dugnad underkänner det hur bra jag är på det visst den försvinner och folk sitter liksom inne på kökkenet sitt med 24 varmegrader och kikar ut på summen sin och lurer lite på vad som sker här så blir det liksom det blir vanskligt att ha ett politiskt handlingsrum för att ta en kontroversiell våg. Du har inte tro på några gammaldags hälse alla hälsokampanjer alltså. Jag tror på skolungar som Beckulf-kampanjer och alltså unger kan bli immer slitsomma. Ingo gärna du visst du ska välja kampanjer ja. Eller avfärdsändring. Jag tror att hvis vi ska gå på något rätt på vad folk kan göra så tror jag också att en del av de korta flygresorna har något att säga si, men jag tänker att på väldigt många fält så handlar det om att politikerna måste göra det enkelt för oss att vara miljövänliga och då en ting är ge pengar till är ge pengar till elbilar men bara i Oslo här så är det ju väldigt många av oss som inte får källsorterat på en ordentlig måte. Många byar runt omkring i landet så är det inte ett kollektivtilbud som gör att folk kan välja kollektivt. Och hvis alternativet till att ta bussen, nej att ta bilen är att bli hemma, så kommer folk att fortsätta att ta bilen. Men dersom det går ett kollektivtilbud, så tror jag många är klara för att välja det och samtidigt så måste man törre och göra det vanskligare och förorensa. I Sverige så har man infört rushtidsavgift. Det har man inte turt att göra. Och vill göra det på den måten så tror jag man kan få till något och den viktigaste måten för att få till en hållningsändring, det är akkurat det Marianne snackar om och det är dugnad. Och hvis vi ska gidda att vara med så må ju politikerna och regeringen också var med på grund av det. Det är det som är deprimerande. Det mest deprimerande jag har läst och hört om i någon klimasammanhang, det var jag intervjuade en gång av William Lafferty, statsvetenskapsprofessorn som leder med sån ett eller annat av disse många vad det alternativ framtid är. Ett stort nej ett eller annat center på Blindern. Som hade ju Prosus nettopp. Och han hade ett ansvar på ett eller annat plan för det som heter lokal agenda 21 och har skrivit en evalueringsrapport. Husker dere det med 90-tallet? Det var liksom det som var frukten av Rio-konferanse og hva det var, hele grunnlandsprosjektet. Og det var da et helt menageri satt i verk i kommunene, og virkelig handle lokalt, tenke globalt. Det var miljøheimevern og miljøkonsulenter og miljøfyrtårnbedrifter og diplomer. Og et flott stort apparat som nettopp tok sikte på sånne avferdsendringer. Men hans konklusjoner var etter hvert at det var kommet veldig litt ut av det. Och det är liksom alternativet då i mitt lilla ordet till Stoltenbergs stora kostnadseffektiva ta det i Kina strategi. Jag hade ju det tänker lokalt hade ju gaskraft handla lokalt det har inte funkat. Gaskraft aktionerna det var ju väldigt lokalt förankrat och hade ju stor betydelse. Ja, hade det stor betydelse? Ja, i den grad att man i alla fall fick igång något i alla fall löfter om teknologi och utveckling då det kommer där i alla fall. Ja. Det var jo den eneste gang hvor man liksom fikk gjennomslag for noe som gikk ut og... For denne rensingen som vi nå ser... Ja, men den var jo veldig sånn... Den var jo ikke en holdningskampanje på den måten, altså det kan hende at de som var på det gikk inn og kjørte SUV. Det er jo ikke det samme. Nei, det er et problem, men det kan måtte komme de utenom, altså... Ja. Ja, jeg tror veldig på det som Ingeborg også var innom, nemlig at det offentlige må gå foran. Så jeg tror det er klart det spiller en rolle for miljøet at Oslo kommune skal fase ut oljefyringen av alle sine kommunale bygg innen 2012. Det er over halvveis. Det er klart det spiller en rolle for miljøet at Oslo kommune nå er ferdig med å miljøsertifisere alle sine 750 virksomheter. Det er 50 000 ansatte i Oslo kommune. Det er et av disse her miljøfyrtårnsertifikatene. Ja, og det er klart det spiller en rolle når de går gjennom alle ledd i sin virksomhet med miljøoptimalisering, så spiller det en rolle. Og
Jeg ser jo bare sånn som EU anslår at bare gjennom smartere bruk av IT-løsninger så kan de kutte utslippene i EU med 20%. Og da sier det seg selv at gjennom offentlig koordinering så kan man få til store reduksjoner med relativt enkle grep uten at man trenger å lande på månen nødvendigvis. Og det det mest effektive, altså energiøkonomisering. Og det de små tingene, men at alle gjør det.